for noen som er der ute, så må de ringe inn og kanskje komme en bønn til Hallingskarvet. Men det er ikke egentlig det vi mener. Det er å se opp mot Herren Gud. Det er han som kan hjelpe i all vår nød. Jeg løfter mine øyne opp til fjellene. Hvor skal min hjelp komme fra? Min hjelp kommer ifra Herren, himmelens og jordens skaper. Han skal ingenlunde la din fot vakle, din vokter skal ingen vinde slumre. Se, han slumrer ikke og sover ikke, Israels vokter. Herren er din vokter, Herren er din skygge. Hjertelig velkommen skal dere være her på Hallingskarvet, og dere som er på TV. Amen.
Det bare fantastisk her oppe. Det bare så nydelig. Jeg mener det har vært en strålende dag. Og det faktisk veldig få mennesker generelt oppe på fjellet. Hvor alle sammen? Jeg har aldri sett et mer perfekt føreforhold oppe i slalombakken i dag. Jeg mener, det var bare den snøen, det var bare helt fantastisk. Det var ikke var det svære hever og snø, ikke var det is, det var bare helt nydelig. Og mange på langrenn, og amen, men det få mennesker på fjellet, så vi tror at siden det har vært åpning, så har mange mennesker reist av gårde til utlandet, fordi at de har vært så tørste og sultne på det, men vi fryder oss på Hallingskarvet, amen, og gleder oss over nok en dag, amen, vi må bare takke Gud for nok en dag i frihet, nok en dag i fred, amen, det ikke lenger en selvfølge med fred, amen, så vi takker Gud for fred, så amen, jeg bare har lyst til å bare åpne denne kvelden og så bare takke og så, amen, og det bare folk i Ukraina, det må jeg bare si på mitt hjerte, det sikkert på alles hjerter, krig, hva som skjer, så vi bare gjør det, for jeg bare kjenner det at det amen, det det som veldig sterkt akkurat nå. Himmelske far, i Jesu navn, Herre, får vi bare takker deg for denne kvelden her, Herre, og vi bare takker deg for at vi tilhører deg, og vi bare kan ikke annet enn å tenke på alle mennesker, brødre og søstre, amen, Jesu navn, som skapt, Herre, far, i ditt bilde, Herre, amen, enten de troende eller ikke troende, Herre, men alle disse menneskene som har flyktet fra hjemmene sine, får bomba husene sine sønder og sammen, Herre, far, i Jesu navn, far, vi ber, Herre, at du mektig, Herre, du allmektig, og vi ber om at din vilje skjer i Ukraina og i Russland og i Europa, akkurat som den skjer i himmelen. Amen, i Jesu navn. Amen, far. Vi bare tar den delen av Fader vår, Herre. Amen, for da vet vi at vi ber din fullkomne vilje. I Jesu navn, far. For opp hos deg, der det ingen krig. Far, vi bare priser deg og takker deg og lover deg. Det står i ditt ord at du den som bøyer kongers og fyrsters hjerte som bekker. Far i himmelen, du kan bøye kongers og fyrsters hjerter, og vi bare løfter dem opp for deg, Herre. Jesu blod, Herre. Jesu blod over all urettferdighet, Herre. Jesu blod over alt, Herre, far. Far, for det menneske sår skal også det menneske høste, Herre. Så i Jesu navn, så vi bare takker deg, far, og vi bare gir alle disse vonde tingene til deg, og vi ber for de som i Ukraina, Herre. Vi ber for de menneskene, Herre, at du overnaturlig, så bare at du metter dem, Herre, far, at ikke de skal sulte, fryse, Herre, mangle et sted å legge hodet sitt, Herre, i Jesu navn, for å få hvile, far, i Jesu navn, alle som på flykt, Herre, vi ber om at bombene må feile, Herre, amen, at du bare kan blinde soldater, Herre, i Jesu navn, for Elia, han ba om at herren skulle bli blinde, Herre, far, i Jesu navn, for, og vi bare ber, Herre, om at mennesker ikke skal bli drept, Herre, overnaturlig, Herre, for vi ber om at du sender din engle her, Herre, i Jesu navn, far, og overnaturlig beskytter hvert menneske der nede, Herre. Amen, i Jesu navn. Vi takker deg, far, for at de får hjelp, Herre, barn, Herre, kvinner, Herre, far, i Jesu navn, de som må krige, Herre, far, vi bare ber i Jesu navn at du bare kommer, at det bare blir vitnesbyrd på vitnesbyrd, Herre, amen, men at du kommer, Herre, opp i dette mørket, Herre, i Jesu navn, far, og gjør tegn under og mirakler, Herre, så mennesker blir frelst, Herre, far, for dette blir vekkelsestider, dette vekkelsestider, Herre, amen, og det står at verden som påkaller ditt navn skal bli frelst, så i Jesu navn, så takker vi deg at det går rop ut, Herre, det går rop ut til deg nå, Jesus, amen, av mennesker som roper til deg om frelse, Herre, som ikke finner, amen, noe forløsning noe annet sted, og vi takker deg for at du lar deg finne, du lar deg alltid finne, amen, fordi du en god Gud, og Jesus, du ga ditt liv for hvert eneste menneske, amen, så jeg bare takker deg, far, og jeg ber også for de som ser på TV i kveld, har slått på TV, amen, vi følger med her oppe fra, far, jeg bare priser deg og takker deg og lover deg, far, for at du gir fred til urolige sjeler, folk som redde, usikre, Herre. Jesus,
Uansett så er ditt navn et fast tårn som vi kan løpe til, amen, og få fred. Så vi ber om din overnaturlige fred skal fylle alle seerne våre, alle som er her i Jesu navn for. Vi priser deg, overnaturlig fred skal fylle mennesker i Ukraina, Herre, i Jesu navn, far. Vi bare takker deg og priser deg. Og så takker vi deg, far, for at vi også kan ha lov til å glede oss i ditt ord, glede oss i ditt nærvær, legge av det som tynger, Herre. Amen. Så vi ikke liksom drar oss ned, for vi kan ikke gjøre noe med det, men at vi søker deg, Herre. Amen. Og du har også sagt at gleden i deg, det er vår styrke. Så vi bare ber i Jesu navn, jeg bare ber om at din glede skal komme over denne kvelden, din styrke, din kraft, Herre. Amen. I Jesu navn. Amen. Halleluja. Det måtte bare bli sånn. Så, amen. Jeg tror vi skal bare prise Herren litt til, og så er vi bare med, og så løfter vi, så reiser vi oss opp, og så priser vi Herren. Med Ragnhild og Jan Åge. Jesus, navnet over alle navn.
hans og vår all verden, så vi bare hengir oss til det, Jesus. Mitt hjerte ser til Golgata, hvor Jesu blod ble øst for meg. Jeg ser hans sår, hans kropp som led min frelse på et kors av tre. Et siste ord, det fullbrakt. De la han ned i Josefs grav, bevoktet av soldaters stein. Guds egen sønn døde for meg. Og pris hans navn, for han vår Gud. Og pris hans navn i
fortjener alt. Vi hengir oss til deg, Jesus. Jesus, du fortjener alt. Og vi gir deg våre liv, for alt ble skapt av deg. Og alt ble skapt for deg. Jesus, du fortjener ære. All ære, Jesus, går til deg, Jesus. Jesus, du fortjener alt. Jesus, du fortjener alt. For alt ble skapt av deg, og alt ble skapt for deg. Jesus, du fortjener ære. Karma kjøkker ser at jørsken er lekk, jeg kan redde si at pris hans navn, for han er vår Gud. Og pris hans navn i evighet, for alltid vil sangen stige opp. Vår Gud, Jesus, du er vår Gud. Å, det dyre Jesu blod. Å, det dyre Jesu blod. Å, det dyre Jesu blod. Som renser hvit som Jesus. Amen. Vi har med oss Annelise Thomsen fra Danmark, og hun har noe å dele med oss. Amen. Halleluja. Halleluja. Det er en realitet. Tenk hvor heldige vi er som får lov å være her. At vi får lov å oppleve den fantastiske fjellukta og lufta. Og de ser de store, majestetiske fjellene. Og solen, den skinner på sneen. Det har vært helt fantastisk. Vi har fått lov å gå oppover, og vi har gått nedover. Og vi har fått lov å merke bare Guds fred. Også det at hvor privilegiert vi er som kjenner den allmektige. At vi får lov å gå inn for han, legge alt inn for han, så er det han som har kontrollen. Så er det han som har makten. Så får vi lov å være sammen og så be for all det som er ute i verden. Det er bare nåde at vi kan kalles Guds barn. I dag så sier Herren, våkn opp. Han sier, det har jeg lest i dag, gjør deg klar til å gå inn i det som Gud vil at vi skal oppleve nå. For Gud har så mange ting til oss. Og han sier også, frykt ikke. Frykt ikke, for jeg er med. Og han vil at vi skal gjøre oss klare til den nye tiden som kommer. Jeg tror at det er en ny nådens tid. At Herren vil fylle oss med bønnen, og nådens tid, at vi skal være med og be mer for og med hverandre, og være et lys. Og når Herren viser oss det, så kommer han, så vil han gjøre noe. Men er vi parate? Ja, jeg vil være det. Mens jeg gikk nedover denne store, bratte bakken, så tenkte jeg, for i Danmark er det jo ingen bakker eller noen fjell. Men så gikk jeg nedover, så tenkte jeg, Jesus, denne tiden her vil jeg ha mer av deg. Jeg vil bli fylt opp mer til å være en kanal for de menneskene som er ute, som har fylt med angst og uro.
Vi har vært mange ganger så dovne. Vi har satt oss ned og tenkt, ja, det skal gå. Nå ønsker jeg meg det og det. Men nå ønsker jeg at mennesker skal oppleve Jesus. Oppleve lyset. Vi hadde i denne weekenden her, så har vi hatt Deborah, bønnekvinner som har vært sammen. Så var det en kvinne som kom med en taxi. Jeg kan ikke huske hvor. Hun hadde kjørt mange, mange mil. Og hun ville ha en samtale med meg. Og jeg så denne kvinnen, så tenkte jeg, nei. Det er så mange ting jeg skal. Men så sa Herren, stopp. Gjør deg klar. Og så kom Sten løpende, og så sier Sten, Annelise, det er en dame som vil snakke og bli bedt for av henne fra Danmark, og det er deg, sa han. Vil du ta deg tid? Så sier han, men jeg skal gjøre noe ferdig først. Så sier Helion, gjør deg klar. Så sier han, du må gå helt der ned ved vinduet, for solen skinner, for jeg vil se solen. Og hun var så mørk, og hun var så trist. Men så fikk vi snakket, så fikk vi be til den levende Gud. Og så fikk vi gått inn i de tingene og sa, Herre, kom og løs ut, for du har makten, du har kraften. Og mens vi begynte å be sånn, så sier jeg også en ting. Vil du tilgi? Ja, det er vanskelig, sa hun. Så sier jeg, gjør det. Si det efter meg. Så kan vi be en felles bønn. Mens vi gjorde det, så opplevde jeg som lenkene, en kjetting, det falt på gulvet, som det sa kling, kling. Og sinnet hennes, hjertet hennes, da kom den himmelske kraften inni henne. Den kom sånn. Og jeg tenkte, Jesus, gjør meg stille, så hun kan motta mer av deg. Så var det en annen kjær søster som heter Hege. Hun lånte henne en bok om tilgivelse. For det er så viktig at vi tilgir hverandre. For hvis vi åpner oss for bitterheten, mørket, så binder den oss, så ser vi ikke lyset. Den lille boken leste hun ut. Så kom hun til bønnemøte til aften, til kvelden. Så sier jeg, øynene hennes strålte som solen der vi satt på stol på eftermiddagen. Sånn skinte hennes øyne. Og hennes hjerte, det var så fantastisk. Så sier jeg, kan du si halleluja? Så sier jeg, jeg er ikke vant til å si halleluja. Men si det, halleluja, en lovprisning til Jesus. Så begynte hun, og så sa hun, halleluja. En gang til, så, litt høyere, for det er en lovsang, det er en pakt. Når man begynner å lovprise Herren, så kom kraften over henne. Og det var ikke mørkets makt, men det var himmelske kraft. Og øynene henne strålte, og hun smilte. For når Gud kommer inn, så gjør han det som er umulig til muligheter. For når Guds kraft, den går igjennom alt. Og i denne tid som det er så mange ting med frykten, angsten, uroen, som er, hva kommer fremtiden til? Men når Herrens ånd kommer, så gjennomryster han med sin kjærlighet. Og så har jeg også opplevd, når vi ber, og har tillit at det er Guds fred som kommer, så gjør han det. Guds fred kommer. Denne kvinne kunne reise hjem neste dag, oppreist. Hun kom, reiste denne taxen, den kom. Og hun strålte. Så sier Sten som tok henne imot,
så sier han halleluja. Ja, det var en forandring. Og sånn er det. Sånn gjorde også Jesus med meg. Når jeg fikk lov å oppleve Jesus, så ble jeg også forvandlet. Så det er, man går fra mørket inn i lyset. Så kommer salveoljen med friskhet og legedom og oppreisning. Og situasjoner som ser helt håpløst ut, blir oppreist. Gud gjør det. Gjør deg klar, sånn som Gud talte til Josva. Han sa, gå nå over Jordan med hele dette folk til det land jeg vil gi israelittene. Hvert sted som du setter din fot, giver jeg til dere, sådan som jeg lovet Moses. Liksom jeg var med Moses, vil jeg være med deg. Så la deg ikke, han lar deg ikke i stikken, og svikter deg ikke. Vær modig og sterk. Og når ordet sier sådan, og ordet det svikter ikke, dette her talte Gud til Josva, og dette er Josva 1. Og hvis man leser Josva 1, hvordan løftene er, og Guds løfter er i dag også. Men Josva, han var villig. Han var trofast. Han hørte når Herren talte, så gikk han hvert skritt han tok. Det ga Gud han, og det vil han også gjøre i disse dager. Jeg synes det har vært en ånd av fred og en harmoni på dette stedet her. Og Gud vil gjøre enda større ting, for når himmelske kraften kommer. Og jeg tror vi har så meget i vente på gode ting hvis vi lar Jesus komme på førsteplassen. Så jeg leste her fra Salme 37. Jeg elsker salmene. Ordet. Jeg sa til Jesus, jeg ringte til Jan innen jeg skulle reise, for jeg hadde fått en telefon. De syntes ikke jeg skulle reise. Så sier Jan til meg, Jan, så jeg har fått en telefon, jeg vet ikke om jeg skal reise. Så sier Jan, har du fått et ord? Ja, sa jeg, det har jeg. Så behøver du, da må du gå etter ordet. Og så ble jeg hurtig ferdig med samtalen. Og så begynte jeg å pakke kofferten, for jeg skulle reise om noen timer. Og sånn er det. Jan, også Inger. Inger har jeg lært utrolig meget av. Bønnens vei. Men Jan er troens mann. Og den troen er fantastisk når man lærer de menneskene å kenne hvor tett relasjon de har til Herren. Det er en hemmelighet. Og det vil jeg også ha. Salme 37, nummer 5. Din fremtid skal du legge i Herrens hender. Stol på han, så griper han inn. Det er mitt ord for denne aften. Sett din lit til han. Din fremtid, så velsigne Herren. Gud er på tronen, Gud er på tronen, Gud er på tronen i dag. Hele skapningen priser deg, dine barn lover deg, Gud er på tronen i dag. Gud er på tronen. Gud er på tronen, Gud er på tronen.
Kommer også folk og strømmer inn illegalt over grensa. Han hadde fått telefon fra noen unge menn nå, som hadde rømt og stikket over grensa.
Så det ganske kaos der nede nå, og det har fylt opp det som nå. Vi har en par hundre flyktninger nå som har kommet. Det jo mødre, først og fremst, med da barn. Fra 3-4 dager gamle til en 15 år. Så de ganske desperate, så de bare spør folk nå, hvis dere har et rom, så ta imot da flyktninger her. Så det fylles opp, og det jo klart det har kommet 70 000 bare til Moldova, og det strømmer på. Nå har vi sendt nedover vår reporter, Terje Kingsrød, der nede, som da kunne jo selvfølgelig ikke dra til Moldova. Han måtte fly til Romania og komme seg over grensa på den måten. Så det i våre hjerter, og vi ber selvfølgelig hele tiden for det. Vi ber også at russerne ikke skal gå inn og så ta også Moldova. Fordi Moldova jo ikke med EU eller NATO, og da bebodd av cirka 40% av de som bor i Moldova jo russere. Amen. Så la oss bare prise Herren nå. Himmelske Far, Herre, vi bare takker deg, Herre, for det at vi kan be til deg i alle situasjoner. Og Herre, du ser til det ukrainske folk. Herre, Jesus, velsign dem. Led dem på dine veier, Herre, Far i himmelen. Takk, Herre, for det du hører deres bønner. Far i himmelen, du ser også alle disse russiske soldatene. Unge menn som ikke skjønner egentlig hva de med på, Herre. Og de lidelsene som skjer gjennom denne krigen også for deres del, Herre, med 7000 soldater som allerede drept i denne krigen. Nå, Far i himmelen, så vi bare ber om nåde, om at Jesu blod skal komme over denne situasjonen. Og så ber vi for Victor og for Doru og teamene der nede, Herre. Vi bare ber om at de skal få hjelpe flest mulig. Så vi bare takker deg for det, og vi bare takker deg for den store Visjon Norge-familien som med og støtter opp dette arbeidet. Vi priser deg for din godhet, din miskunnhet og nåde. Amen. Yes. Ja, vi fokuserer selvfølgelig, vi trenger håp, og det klart at når folk i Norge her også har nyhetene på døgnet rundt, så skaper det frykt og engstelse. Hva skjer? Så jeg råder deg til å skru av TV-en og ta inn nyheter kanskje en gang i døgnet, og heller søke Herren, og heller be for folk i Ukraina i stedet for å ta inn alle disse inntrykka fra nyhetene. Selv om nysgjerrigheten kanskje pirrer oss alle. Men det jo med å skape frykt og engstelse, for å si det sånn. Men vi glad for at vi her på Hallingskarvet. Vi kobler av for å koble til. Halleluja til Jesus, for det det vi trenger i denne endens tid. Nå har vi vært her i 10 år, faktisk. Og vi har med oss da Heidi Corneliusen her. Kan ikke du komme fram, Heidi? Amen. For det at det jo sånn team, vet du, ikke sant? Altså, det som for at vi skal få gjort saker og ting, så det et teamarbeid, ikke sant? Så jeg kjente det i hjertet mitt for 10 år siden, at jeg skulle kjøpe Hallingskarvet. Og da var jo en del ting som måtte falle på plass. Vi kjøpte jo det uten penger, som vanlig. Kom og kjøp uten penger og uten betaling, står det i da Jesajas 55:1, vet du. For jeg var inn på nettet, og så da at jeg var på jakt etter en bedriftshytte, faktisk, på Geilo, for der ferierte vi med stab og sånn. Og så plutselig så ser jeg dette hotellet til salgs for 5,6 millioner kroner, 34 rom. Tenkte jeg, det var jo interessant. Det var bare at dette hotellet hadde jo stått tomt i 8 år. Så jeg dro til Bergen og traff han som eide dette hotellet, en vossing, koselig kar. Så spurte jeg, kan jeg komme opp og se på dette hotellet ditt? For jeg kanskje interessert i å kjøpe det.
Ja, da, sa han, det bare å gå opp, og det en oppe i dalen der som har nøkkel. Så jeg dro opp hit, og da så på hotellet, og forstanden min sa, Jan, hold deg unna dette hotellet her. For fanden var jo malt på veggen bak der, en press som sto med flaska, og det hadde jo vært det haraballet her sånn. Dette var jo tidligere IKEA Sportshotell, og etter de solgte det, så hadde det jo gått konkurs noen ganger. Ok, så da, når jeg var borte i Bergen da, så fikk jeg et ord fra Herren. Så sa jeg, Gud, vil du at jeg skal kjøpe dette hotellet? Og så åpnet jeg da på Josuas bok. Det er jo sånn at Guds ord er jo evig. Og så slo jeg opp liksom helt sånn tilfeldig. Jeg anbefaler ikke folk å gjøre det. Men noen ganger så er det virkelig, kan du si. Hvis du ikke trekker de feile mannakorna da, ikke sant? Så hvor det står, du trekker et mannakorn. Oi, Judas gikk bort og hengte seg. Offa meg, det var ikke et ord til meg. Og så tar du et nytt mannakorn, og så står det der, gå du bort og gjør like så. Da vet du at Herren ikke har snakket til deg. Ikke sant? Men jeg slo opp her på Josuas bok, og så stod det, dette er de kongene i landet som Israels barn slo. Deres land på østsiden av Jordan tok de eie fra Arnotselven til Hermonfjellet, og hele ødemarken i øst, ikke sant? Ja. Amen. Og dette hotellet ligger jo øst da for Hermon Høyfjellsenter, ikke sant? Så det var et ord. Og så er det klart at å krangle med kona og ikke være enig med henne, det er jo pyton, ikke sant? Alle vet det. Du kan krangle med Satan, du kan krangle med folk, du kan krige mot alle. Men å krige med kona di, det holder ikke, ikke sant? Så da kom Inger tilbake på hotellet da, i Bergen, og så sier jeg, du har Herren talt til deg i det siste. Og da sa jeg, hva pønsker du på nå? Nei, jeg tenkte jeg bare skulle kjøpe et hotell. Hotell? Du bør ikke engang be meg å be over det. Nei, slapp av, det var bare en tanke. Slapp av, helt av. Og så dro vi på møte da, og det er jo herlig da når den hellige ånd kommer. For han overbeviser, ikke sant? Så plutselig så kommer hun mot meg sånn. Og så sier hun, der hvor øst møter vest, der hvor øst møter vest. Å nei, det er jo der det hotellet ligger. Midt mellom Oslo og Bergen. Ok, så da var det alfa og omega. Så da dro jeg opp og kikket på det. Og som vanlig så hadde ikke jeg penger. Og så bare kjente jeg, nei, jeg kjøper det. Og så ringer jeg han på tråden, han Våsingen, og sier, du, jeg kjøper det, hvor mye skal du ha? Ja, hvor mye gir du meg for da? Nei, du får si prisen. Ja, det er greit, sier han. Du skal få det for 5 millioner. Ja vel, kan du gi meg en selgekredit da, sier jeg, på 2 millioner? Ja, hva er det for noe, sier han? Jo, du låner meg 2 millioner et år. Ja, det er jo greit, sa han. Ja, og så tenkte jeg, ja, så måtte vi jo ha noen til å drive det. Og da ringer jeg Heidi, og hun... Ja, etterpå, ja. Og da, etter jeg hadde sett det og sånn, så ringer Heidi, og så sier jeg, du skal ikke flytte opp av fjellet, vel? Sier jeg til Heidi. Og så begynte du å le. Vi lo ganske lenge, tror jeg. Ja. Det var en veldig glede som kom, i hvert fall. Ja. Og så dro jo Geir og Hedde opp her, og det er klart, dette var jo hotell i særklasse.
Det var ganske spennende å komme opp hit, for det var jo ikke måkt en gang fra veien opp, så vi måtte vassa i snø til knett ja. Når vi kom opp her ja. Og låser opp døren her, og det var jo ikke strøm der da. Nei. Nei. Og det første vi som møter oss, det er jo resepsjon, hvor det ikke var himling i tak en gang. Nei. Så det var liksom det første. Det var første. Ja, så ja. Gikk vi litt videre, og da kom vi ut opp i matsalen, og det sto jo gulvet der, gikk jo helt i bue. Ja. Og da sa du, rett deg ut i Jesu navn. 14 dager etterpå så var det rett. Ja. Så, og, ja. Ja, og, ja og, så, og så skulle vi åpne til påske. Til påske ja. Og da, Herren hadde gitt oss noen møbler og sånn. Det kom jo sånn etter hvert. Men så ringer jo Heide meg. Og da var jeg så, hva skal jeg si, egentlig så oppgitt. Fordi at vi hadde såpass mye gjeld. Og mange ting som folk kom til meg og klagde hele tiden. Så da var jeg liksom, jeg var ganske nede da. Så kommer jeg søster da fra Bærum, som pleier å ta telefonen hos oss. Og så sier jeg, ja, nei, nå er det mye klage her. Nå er det bånd i bøtta, sier hun til meg. Og så sier hun, nå må vi prise Herren, sier hun. For jeg har lært meg å prise Herren for alle ting. Enten jeg kolliderer med bilen eller alt går gærent, så sier jeg, priset være Jesus, priset være Jesus. Ja vel, så da begynte vi å prise Jesus for at vi hadde 10 millioner i gjeld. Takk Herre for at vi har 10 millioner i gjeld. Halleluja, vi priser deg. Og den lovprisingen, den fulgte meg. Og så når jeg kjører hjem da, så ringer Heide meg og så sier jeg, Jan, vi skal jo åpne til påske. Det var torsdagen før palmehelgen. Ja. Vi venter 60 gjester, så jeg trenger mellom 30 og 40 000. Jeg har ikke penger, ikke ja. Mat, ikke salt suppe engang. Ja. Og ikke sengetøy, ikke håndklær. Ingenting. Ja. Og så... For hver gang hun sa det i telefonen, så takker vi. Ja, så sier jeg, ja, men da priser vi Herren for det, at vi ikke har sengetøy eller håndklær, eller, og så har vi ikke mat, sier hun. Nei. Så sier jeg, ja, men da takker vi Gud for det. Og vi har heller ikke penger til å kjøpe mat. Nei, men da priser vi Gud for det. Halleluja. Og da tenkte jeg, takk for det, tenkte jeg. Ja. Og så legger vi på, og så går det kanskje 10 minutter, så ringer du meg, Heidi. Ja, for mens vi ber, så hører jeg at det er en telefon som ringer meg. Ja. Og klokka var nesten 10:30, tror jeg. Men så tenkte jeg at den har jo ringt så sent, så jeg tar og ringer opp igjen, jeg vet ikke hvem det var. Og det var en dame i den andre enden som sa, jeg og mannen min, vi kjenner vi skal så inn et beløp i Hallingskarvet. Ja. Og trenger du penger, sa jeg. Så sier jeg, det var jo derfor jeg ikke tok telefon, så jeg sitter og takker sammen med Jan her, at vi har malt vi ikke har og har. Ja, jeg har lyst til å så inn 40 000, sa jeg, akkurat det beløpet som jeg hadde sagt til Jan. Få kontonummeret ditt, så skal jeg sette det inn, så har du det dagen etterpå. Så dagen etterpå var det full jubel i butikkene nede i Hallingsdalen her også. Da var det meg og Sveinung og datteren min. Vi var på handletur med 2 handlekørje hver oss i hver butikk. Ja. Så det var god butikk for butikkene her nede da, den dagen. Ja, og så har vi jo sett hvordan Gud har sørget for mange ting. Yes, så takk skal du ha, Heidi. Ja, dere var jo her en god stund, men... 5 år var vi her. Ja, 5 år. Og så kjente vi at det var nye ting på gang. Ja. Og det som jeg tenker på, har tenkt på mange ganger i ettertid, og så hadde det ikke vært for at vi har gått den veien vi har gått, så hadde vi heller ikke kommet dit vi er i dag. Nei. Nei, og det er innmari sterkt å tenke på. At det er en vei å gå. Så, ja. Ja, halleluja. Amen. Så det er klart, i den tiden dere var her, de 5 årene, så... skjedde jo mange mirakler, mange bønnesvar. Og folk også ble frelst som kom innom her. Har du noen historier? Ja, altså jeg var ute og gikk tur med Annelise i sted, og så gikk vi oppover, eller fra Hermon oppover her, og så elva, så sier jeg, her har vi døpt mange her ja. i elva, ikke sant? Ja. Og det skjedde veldig mye. Folk kom og husker det var en som kom her som hadde psoriasis, og han reiste fri. Tilbake, amen. Ikke sant? Amen. Mennesker har kommet og blitt satt i frihet, og ja, så det skjedde veldig mye på det ene og den andre planen også. Det gjorde det. Halleluja. Mm-hmm. Ja, amen.
Så det är härligt. Nu har ju du blivit enkeman. Du har mistat din kära Geir och och sån. Och livet går vidare. Men du står på allikevel. Jag har ingen valg, vet du. Men vi fortsätter med den visionen vi har i hjärtat vårt, så att jag på sidan fortsätter vi med, för att det känner jag att det är det Herren har kallat mig till. Mm. Och jag kan inte sätta mig ner, vet du. Det går inte. Amen. Räck henne ut mot Heidi och bara väl skickar bara kirjor så. Här är vi bara tacklar för Heidi här. Och vi bara prisar för den tjänsten som du har gett henne. Amen. Och vi bara tacklar Herre för det du bara välsignar vidare. Halleluja. Tack Herre för att du bara ger henne dubbel kraft och dubbel styrka Herre. Halleluja och salvelse Herre, far i himlen. Amen. Och bryta åkens bond i många människors liv Herre framöver. Vi prisar dig Herre för storstua och vi bara välsignar det stället. Vi bara tacklar Herre för att du som har begynt en god gärning, du ska också fullföra den i Jesu Kristi namn. Amen. Amen. Tack ska du ha Heidi. Ska vi bara lovprisa henne lite? Halleluja. Gud, din skönhet slår mig över ände. Gud, din makt tvingar mig i knä. Du lar mig komma inför din tro. Rike har nå kommet nær, så nå
steg jeg opp til deg, Jesus. Og vi priser deg, Gud. Jesus, evig din nåde, mer enn nok for meg. Din godhet og din kjærlighet skyller over meg. Takk, min Jesus, du satt meg. Det herlig i en tid som dette her å tro på korsets kraft. For det finnes en kraft i korset. Halleluja, det det dreier seg om hele veien. Og jeg tenker det, jeg snakker jo daglig med min gode venn pastor Viktor Petrenko i Kiev i Ukraina. Og han sitter der og og smiler, og så sier han, jeg har fred, og jeg har seier, og jeg har glede, og dette her fantastisk, egentlig vekkelse, også som skjer i dette forferdelige. For nå det ikke bare de kristne som ber, men nå ber alle ber i Ukraina. Og det, så han ser på det som vekkelse. Amen. Og da tenker jeg liksom, hvordan kan han ha den freden og også gleden midt i den situasjonen som der? Jo, det jo fordi at han har satt sin lit til Herren midt i bombeleiene og det som skjer der. Og jeg tenker på det som står da i Korinterbrevet, fordi at Paulus han kom jo til Europa, og ved at han hadde et syn, så han ble hindret fra å forkynne evangeliet i Asia, står det. Og så hadde han en drøm, han så da en mann som sto i Makedonia og sa, kom over og hjelp oss. Og så kom jo Paulus til da Aten og forkynte evangeliet der, og hadde ikke noe gjennombrudd. Egentlig. Derfor det ikke noe Paulus brev til atenerne. Men han dro derfra, fra Aten til Korint. Og da bretter han opp liksom armene, og så sier han at når jeg kom til dere, så kom jeg ikke mesterskap i tale, eller med visdoms overtalende ord, for at deres tro ikke skulle være grunnet på menneskelig visdom, men på Guds kraft. Og da sier Paulus det i 1. Korinter her, 1 og det 17. verset her. For Kristus har ikke utsendt meg for å døpe, men for å forkynne evangeliet, og det ikke med vise ord, for at Kristi kors ikke skulle tape sin kraft. For ordet om korset er vel en dårskap for dem som går fortapt, men for oss som blir frelst, så det en Guds kraft. Halleluja. Og det finnes en kraft i blodet, det finnes en kraft i korset. Amen. Som vi selvfølgelig trenger hele tiden. Men når vi lar korset gå over vårt liv,
som Annelise vittnet om her, når det gjaldt dette med tilgivelse, ikke sant? Dette med å se på troens opphavsmann og fullende Jesus Kristus. Halleluja. Og det er så herlig det, at som det står i Kolossenserbrevet, hva skjedde der på korset? Jo, når vi går til Kolossenserbrevet 1, og vers 20, så står det, han utslettet skyldbrevet mot oss, som var skrevet med bud, det som gikk oss imot. Det tok han bort, da naglet det til korset. Halleluja, er ikke du glad for det? All din skyld, all din synd er naglet til korset. Og så står det, til korset. Og så står det, han avvæpnet maktene og myndighetene og stilte dem åpenlyst til skue, da han viste seg som seiersherre over dem på korset. Amen. Så, halleluja, djevelen, han er beseiret. Amen. Selv om det ikke ser sånn ut nå, med krig, elendighet i Ukraina rundt omkring. Det som er viktig at vi blir bevart, det er det at ikke vi får åpner oss for hat imot Putin eller mot det russiske folk. Det er veldig viktig. Fordi at da blokkerer vi for Guds godhet og Guds nåde og Guds kjærlighet i oss. Det er nettopp det fienden vil. Han vil skape hat, han vil skape bitterhet, han vil skape hevngjerrighet og så videre. Og da når vi blir smittet av det, ja vel, så mister på en måte korset sin kraft i oss. Og det er jo helt naturlig å begynne å hate. Det er jo helt naturlig å ønske at, noe, at han blir bare likvidert, Putin. Ikke sant? Jeg mener, alt det forferdelige som skjer, alle disse menneskene som lider og så videre, uskyldige barn, alt det krig og elendighet går utover. Men det står da at i vreden rom får hevnen høre Herren til. Så det er så viktig akkurat det der at ok, vi må velsigne våre fiender. Ikke sant? Altså, og det er tøft og det er vanskelig i en sånn situasjon. Men det vi prøver å si, hør her, skyldbrevet, det er naglet til korset. Amen. Så takk og lov for det at dommen rammet Jesus. Amen. Skyldbrevet tok han på seg, og så han avvæpnet maktene og myndighetene og stilte de åpenlyst til skue. Da viste seg som seiersherre over dem på korset. Halleluja. Så korsets kraft, det var der seieren ble vunnet. Og det er det som vi må søke i fredstid, vi må søke det i krigstid, uansett omstendigheter og situasjoner, så må vi bare åpne oss for la korset gå over vårt liv. Og det er derfor Jesus også sier det at, hei, ingen er verdig til, uten den som tar sitt kors opp og følger meg daglig. Daglig må vi ta korset opp og følge ham. Hvorfor det? Jo, for det er der kraften ligger. Gud har puttet all sin kraft i det. Som Galaterbrevet 3, 13 sier, ikke sant? Altså, forbannet er hver den som henger på et tre. Og grunnen til at det skjedde, det var at Abrahams velsignelse skulle komme over oss hedninger i Kristus Jesus. Så uansett krig, rykter om krig, uansett hva som skjer rundt oss, så kan vi være trygge på at når vi er under korsets kraft, halleluja, og blod, Jesu Kristi blods, rensende og beskyttende kraft, ja vel, så blir vi bevart. Amen. Og det er så viktig akkurat det der, fordi at det er klart, hvis du ser på nyheter, du er opptatt med hva skjer nå, hva skjer nå, hva skjer nå, så åpner du deg egentlig for frykten sånn.
Så det med bitterhet, det med hat, hevngjerrighet og sånn, det noe som åpner opp for frykt og for vantro. Og det jo derfor det står det i 1. Johannes brev også, at frykt ikke i kjærligheten. Ikke sant? Altså, djevelen, han vil skape frykt i oss. Hvorfor det? Jo, for han vil ha oss ut av Guds kjærlighet. Ikke sant? Agape kjærligheten. Halleluja! Takk og lov og pris. Altså at midt i stormen, midt i vanskeligheter, midt i kaos, så kan vi oppleve en guddommelig fred. Amen. For det at Jesus sier, min fred gir jeg deg, ikke den freden som verden gir. Så når vi i korset, halleluja, når vi korsfestet, det derfor Paulus sier det også, at jeg lever ikke lenger selv. Jeg korsfestet med Kristus. Jeg lever ikke lenger selv. Det livet jeg nå lever i kjødet, det lever jeg i troen på Guds sønn. Ikke sant? Det derfor Paulus sier, jeg korsfestet med Kristus. Takk og lov og pris. Amen. Så derfor står det jo det at frykt ikke i kjærligheten, men den fullkomne kjærlighet driver frykten ut, står det. For frykt har med straff å gjøre. Altså den som åpner opp for frykt, han på en måte straffer seg selv. Det derfor Gud ønsker å bare, han har tatt bort roten til angst, roten til frykt. Det har Jesus tatt bort der på korset også. Halleluja. Så derfor frykter vi ikke om jorden skjelver, om krig, det rykter om krig og alt det da som skjer. For det finnes en fred midt da i stormen. Og det jo fordi at når vi ser på Jesus, troens opphavsmann og fullender, ja vel, så har vi fred i enhver situasjon. Og jeg jo en gammel smugler, for å si det sånn. Jeg har smuglet mennesker, jeg har smuglet masse bibler, trykkeripresser og en masse ting i bak jernteppet den gangen det var Sovjetunionen, den gangen det var Berlinmuren og så videre. Og det klart det at før jeg kom til disse grensene og begynte å tenke liksom på hva skjer med meg nå, blir jeg tatt nå og så videre, så begynte jo jeg å skjelve og riste. Så det jeg gjorde da, det var jo det at jeg begynte å be da, og be for andre, misjonærer og andre, fikk et annet fokus på det der. Og så gjorde jeg det som skriften sier, at i Jesu navn, det jeg binder på jorden, det er bundet i himmelen, og det jeg løser på jorda, det er løst i himmelen. Så derfor, når jeg nærmet meg grensa, så bandt jeg opp disse tollerne, og bandt opp disse grensevaktene i Jesu Kristi navn. Jeg sa, jeg blinder dem i Jesu Kristi navn. Amen. I kraft av blodet og Golgata kors. Amen. Som jeg alltid ber det. I kraft av blodet, Jesu blod, og Golgata kors. Og da husker jeg at når jeg kjørte inn da på disse grensestasjonene, så hadde jeg en voldsom fred. Og jeg tenkte, hvordan kan jeg ha en sånn fred nå, når jeg i den situasjonen? Jo, det var en overnaturlig fred. Ikke en fred jeg produserte, men som korset og blodet produserte. Og det klart, tollere, de jo psykologer. De ser jo da, de leser kroppsspråket til folk. De ser, de føler om du har noe å skjule. Det ingen smuglere som da liksom, da må du være litt dopa for ikke å bli tatt. Altså, du ser tollerne, altså når du går gjennom tollen. Og særlig disse folka som var i Øst-Tyskland, dem hadde vi veldig respekt for. Og mange ganger så tenkte jeg, nå har jeg blitt tatt. Skjønner du? Nå har jeg blitt tatt. For plutselig noen ganger så kjørte vi med åpen bibel, så de sto der med bibelen åpen.
Og jeg tenkte, nå har jeg tatt. Men selv om de sto der ved Bibelene, så de ikke hva du holdt i handa. Amen! Og da kjente du det at når du passerte da, og kom ut da, så kjente du, du pusta letta ut. Men da tenkte jeg liksom på korsets kraft altså, og på den freden som Jesus gir. Og det er klart det at det er klart det er det Jesus prøver å si til oss når vi leser endetidens budskap, Matteus 24, Markus 13, Lukas 21 og Åpenbaringsboken, så sier Jesus at når dere hører krig, rykter om krig, jordskjelv, hungersnød og så videre, så løft deres hoder for deres forløsning stunder til. Halleluja. Amen. Så vi som har tatt imot Jesus, ja vel, vi kan bli bevart i denne freden. Grunnlaget for det at korset er seiersmerke. Halleluja. Korset er vår seiersmerke. Amen. Og det er klart at da må vi også da ta tak i dette her og korsfeste det gamle mennesket med deres begjæringer og lyster. Ikke sant? Altså, det er jo noe vi alle må gjøre hele tiden. Det er jo korsfeste kjøttet vårt, for å si det sånn. For det blir ikke frelst, ikke sant? Altså, det er bare sånn det er. Derfor må vi begrave det. Det er jo derfor vi gjør det med dåpen til døden, for å identifisere oss med Jesus, ikke sant? Med hans død. Han døde på korset, du døde med han. Han ble begravet ved dåpen til døden. Det er derfor du også lar deg begrave til dåpen til døden, for å stå opp, for å leve det nye da Kristus-livet, som da Herren har til vei brakt. Og det er klart at mange av oss har jo da sikkert mange av oss har jo en ballast med når vi kommer til Jesus. Og da er det sak om, ok, det å se det, at du er en ny skapning i Kristus Jesus. Altså, dersom noen er i Kristus, i den korsfestede, da er det gamle forganget. Og se, alt er da blitt nytt. Halleluja. Så det er det vi har fokus på. Det nye livet i Kristus Jesus. Ikke hva som skjedde i går, men hva som skjer i dag. Det gamle er forganget. Ja, men se, alt er blitt nytt. Takk og lov og pris. Så det er liksom, jeg vil bare trøste deg med det her i dag. Hva skjer med Norge? Hva skjer med Norge? Og så videre. Ja, vi vet ikke hva som skjer med Norge. Men vi må be for landet vårt. For det er veldig viktig at vi gjør det. At korset som vi har i flagget, blodets farve, at det går over korset. Amen. Vi kan ikke sette vår lit til NATO. Vi kan ikke sette vår lit til myndighetene, eller til USA, eller hvem det måtte være. Vi har bare en å sette vår lit til, uansett, i alle situasjoner, og det er Jesus. Det er blodet og korset. Som Guds ord sier, dersom Herren ikke våker over byen, så våker da vekterne forgjeves, står det. Så derfor er jo egentlig, som jeg har sagt før, som jeg sier igjen, altså vi trenger korset som aldri før i Norge. Og det er klart, Vesten er på frafallets vei, for å si det sånn. Og synden er såpass fullmoden i Vesten. Og her kan vi lære noe av det jødiske folket, som jeg sier, at når det skjer en terrorsituasjon i Israel, at jøder blir drept i, uskyldige jøder blir drept i terrorattak, så går jødene inn i synagogen, og så ber dem og sier, og gjør bot egentlig for seg selv, og sier, Gud, hva har vi gjort slik at vi har åpnet opp for denne terroren? Utifra løftene i Bibelen som sier at han skal beskytte oss. Amen.
Og da tenker jeg liksom på Norge og Vesten. At vi burde ta inn over oss dette frafallet som da er i Vesten. For å si det sånn. At vi tar Gud ut av samfunnet vårt. Til og med forsvaret så sier man at nei, man skal forby å synge da salmen, ikke sant? Altså nasjonalsalmen. Vår Gud, han er så fast en borg, ikke sant? Da skal man soldaten også slutte da å be til Gud i fronten, men de skal tenke etiske, gode tanker. God jul og godt nyttår, sier jeg. Altså, hvis du er i skyttegrava, så nytter det ikke å tenke etisk. Jeg mener, om du ikke er troende da, og tror på Gud, så vil du rope til Jesus, garantert hvor mye ateist du er, for å si det sånn. Men Vesten burde gå i seg selv og rope til Gud om nåde for nasjonene våre. Amen. Ja. Og ikke da bare liksom ha fokuset på fienden, ha fokuset på Russland. Selvfølgelig, vi forsvarer ikke det som de gjør, at de slakter det folk og så videre. Men samtidig så har vi også nødt til å ta inn over oss på en måte å gjøre da bot, at vi står med løftede hender for land og folk. Og det som er positivt med denne krisen her, det er jo at folk begynner å be rundt om i kirken i Norge for Ukraina. Men det vi vil oppmuntre biskoper og andre til å gjøre, det er også å begynne å be for Norge og Norges grenser. Amen. Fordi at vi også er i farezonen. Så jeg tenker på min gode venn, Emmanuel Minos, som er hjemme hos Herren, og som var en Herrens profet og tjener, som da under en bønn og faste på Hedmarkstoppen opplevde at han så da en russisk invasjon som kom inn i Nord-Norge. Og han så en pistol da som pekte bare på Mo i Rana. Og han hørte at hit så skal fienden komme. Så det er mange profetier, profetiske budskap, blant annet av Anton Johansson, som kaltes Lebesbymannen. Jeg har lest mange profetier av han. Han var jo en seer som profeterte Første verdenskrig, han profeterte Annen verdenskrig, han profeterte også om Titanic, og om da dette med russerne som skulle komme inn og ta Nord-Norge. Ok, vi tar ikke sånne profetier super 100% seriøst. Det sa også Emmanuel Minos. Han sa det at vi har skriftene som vi forholder oss selv, men det er klart Gud taler profetisk også da i vår tid. For da å advare. Det betyr ikke at det skjer, men det er også en hentydning til at, hør her, det vi trenger, det er å be for land og folk og for Vesten. Og ikke tro det at NATO kan frelse oss, eller NATO kan redde oss, eller USA kan redde oss, og så videre. Det er situasjonen. Og det er derfor det at vi takker Gud for det vi har korset i flagget vårt. Amen. Er det beskyttelse i det? Ja. Amen. Vi reiser korsets fane. Halleluja. Vi viser hvem vi tror på. Det er korset vi tror på. Og det er jo derfor folk vil ha korset bort ifra også flagget vårt. De vil ha korset, symbolet, bort ifra kirker og menigheter også. Fordi det kan være til anstøtt, dette med korset. Ja, men hvorfor det? Jo, fordi det er en kraft i korset. Amen. Ellers så vil jo ikke folk bry seg om det. Hvorfor er folk mot korset? Jeg mener, det var akkurat som min gode venn i Moldova, Viktor, sa at ja, her er du velkommen i Moldova. Ikke sant? Jeg mener, bli invitert til presidenten og
Og fylkesmannen kom på våre møter, og ordføreren kom på våre møter. Og han har jo da i Sarata Galbila har de et stort vanntårn, og på toppen av det vanntårnet har de et stort kors som lyser over hele byen. Det er liksom dag og natt over det. Det er ingen som har protestert på det korset. Og så tenkte jeg da, ja, misjonskirken nede i Skien hadde et lysende kors, og det skulle, måtte de ta ned, liksom. De hadde ikke lov til å ha det symbolet. Og da skjønner du hvor mye klokka er. Så han ble jo helt sjokkert når jeg fortalte han om det, at kommunen går imot dette her. Bygningsrådet går imot det, for det er et anstøt. Ja, korset er et anstøt. Det er en dårskap for dem som går fortapt. Men for oss som er frelst, så er det nettopp en Guds kraft. Halleluja. Så det er derfor i denne tida som vi er i nå, så er det så viktig at du og jeg proklamerer korsets kraft. Halleluja. Og blodets rensende og beskyttende kraft. Amen. For det at da vil Gud gjøre under og mirakler. Og det kommer jo mange rapporter nå fra også Ukraina, hvordan de ukrainske soldatene opplever overnaturlige mirakler, hvordan fienden da blir stoppet. Og vi vet jo det at Putin hadde jo regnet med at han hadde tatt dette i løpet av en par dager, så hadde han tatt Ukraina. Men han møtte da enorm motstand, selvfølgelig. Så vi fortsetter å be for Ukraina, selvfølgelig gjør vi det, men det er også så viktig for oss at vi ber for Norge. Altså, vi trenger å be for Norge. Vi trenger å be for Danmark. Vi trenger å be for hele Vesten. Ok, for det at vi tror at når våre synders mål er nådd, så skjer det noen ting. Det er for det at det er ikke sånn at Gud straffer en nasjon, for det at straffen blir lagt på Jesus på korset. Amen. Men det er sånn at djevelen, han er avvæpnet. Han kan ikke gjøre noe i mitt eller ditt liv uten at vi gir han tillatelse til det. Så lenge vi åpner dørene for han, ja vel, så kan han skade. Og sånn er det også med Norge. At hvis Norge sier, hør her, vi vil ikke ha noe med Gud å gjøre. Vi vil ikke ha noe med Jesus å gjøre. Nei, og vi var jo de eneste da som i 2012 protesterte mot at Norge skulle bli en sekulær stat. Det var Visjon Norge, og så var det Norge i dag. KrF stemte for at vi skulle forandre grunnloven og konstitusjonen. Det samme med alle politikerne, bortsett fra tre Senterpartipolitikere som stemte imot at Norge skulle bli da en sekulær stat og bygge på det humanistiske og den kristne tradisjonen, i stedet for at vi hadde da den lutherske religion som vår religion. Og da sa jeg, ok, det vi da gjør, det er det at vi åpner opp for Satan og dæmonene. Og Inger hadde liksom, Herren talte henne om at, ok, nå kaster vi liksom, det er som å kaste barnet ut med badevannet. Og da, siden da, hvis du undersøker hva skjedde med Norge siden da 2012, da vi sa at nå er alle religioner like. Altså enten du er muslim, eller kristen, eller buddhist, eller hindu, eller hva det er, spiller ingen rolle. Vi er ikke et kristent land, vi er flerreligiøst samfunn nå. Og så ser du denne antikristelige ånden som da florerer i Norge, og hvor man skal ha da Gud ut av skole, Gud ut av barnehager, Guds bud ut av samfunnet. Ok, hva inviterer du da? Jo, da inviterer du da Satan og hans dæmoner til å komme. Det er sannheten.
Og da når biskopene går inn for det ene og det andre, som da imot Guds ord, så jo en åpning da for fienden da til å komme inn. Ikke sant? Det jo bare sånn. Men det derfor det at vi ber for vekkelse over Norge. Det det vi vet at Guds tanke for Norge, det ikke dom, det ikke ikke forkastelse, det ikke krig, det ikke Guds vei. Guds vei, det vekkelse, at mennesker skal vende seg til Gud og bli herlig frelst, at korsets kraft skal gå over dem. Det derfor vi trenger å bare forkynne korset, halleluja, og be korset over land og over folk. Det det som ligger på vårt hjerte nå. Så vi vil bare oppmuntre deg nå i denne tiden at la denne situasjonen i Ukraina gjøre at du ber også for Norge. Ikke sant? Altså be for Norge at korsets kraft skal være her. Vi har kors i flagget, de nordiske nasjonene. Halleluja, så vi har tro på det, at vi ber om vekkelse. Ikke sant? Altså vi ber om vekkelse. Men nettopp det at vi ber om vekkelse, så vet vi at folk blir ikke frelst så lenge alt vel og flott med dem. Hva skal Norge med Gud? Vi har jo NAV. Vi har jo staten. Vi har jo milliarder av kroner. Hva skal vi med Gud, liksom? Så det blir en håmod å tro at, hør her, ja, men vi klarer oss selv. Vi klarer oss selv. Det er jo det som håmodet, at vi trenger ikke korset. Men det det vi trenger, for alle har syndet og fattes Guds ære. Amen. Så derfor trenger vi Jesus som aldri før. Men takk og lov og pris for det at vi får leve i denne tiden, og være virksomt, at vi kan sende TV, at vi kan være på internett og alle disse andre plattformene og få ut da evangeliet. Så uansett så skal du kjenne fred. At min fred gir deg, sier Jesus, ikke den fred som verden gir. Så selv om allting raser rundt deg, så skal du bare kjenne denne freden for det du bekjenner deg til korset. Halleluja, du bekjenner deg til korset og til Jesu Kristi dyrebare blod. Amen. Takk og lov. Hvis du sitter der på og ser på TV her nå, og du ikke har din sak i orden med Gud, hør her, Gud han ikke sinnet på deg. Gud han er ikke ute etter å dømme deg. Dommen traff Jesus for at du og jeg skulle gå fri. Amen. Han har gjort det så enkelt. Han har gjort det så lett for oss å bli frelst. Halleluja. Det bare snakk om å bruke munnen. Og hvis du har en munn, ikke sant, og du kan bekjenne, og i det du sier det ikke sånn at du må mene det, for det at troen, den kommer at du, når du taler ut, så skaper det tro i ditt hjerte. Det derfor det står at hvis du med munnen bekjenner at Jesus Herre, og i ditt hjerte tror at Gud oppvakte ham fra de døde, da skal du bli frelst. Så be denne bønnen da etter meg her nå. Jesus Kristus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv. Så sier du det. Jesus Kristus, jeg inviterer deg nå inn i mitt liv. Til å bli min Herre og frelser. Og så sier du det. Til å bli min Herre og frelser. Takk at ditt blod, Jesus, renser meg fra all min synd. Takk at ditt blod, Jesus, renser meg fra all min synd. Takk for at din Hellige Ånd føder meg på nytt nå. I denne stunden. Takk at din Hellige Ånd føder meg på nytt i denne stunden. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn gjennom troen på deg. Takk at jeg nå har blitt et Guds barn gjennom troen på deg. Og døp meg i den Hellige Ånd og ild. Så sier du det. Døp meg i den Hellige Ånd og ild. La meg tale i nye tunger. Halleluja. La meg tale i nye tunger.
Rabuni shikaralaidi kerebehidio shokoroloidine. Amen. Ok, hvis du ba den bønnen, ja vel, så er du, hva er du da? Jo, da er du et Guds barn. Halleluja. Kanskje du sitter der, og du har, du er syk, du har smerter, eller du har angst, eller du har frykt, ja vel, da må den frykten gå i Jesu Kristi navn. Og ved Jesus sår, så har du også fått legedom. Halleluja. Så legg hånda di, pleier vi å si, på TV-skjermen, for der er det kraft, skjønner du? Halleluja, for det at den hellige ånd er der i TV-skjermen din akkurat nå. Amen, så legg hånda på TV-skjermen og den andre hånda på det syke stedet, så har vi bare tro for at Guds kraft skal berøre deg her i kveld. Jesus, vi bare takker deg, Herre, for på korset så ble du såret for våre overtredelser. Du ble knust for våre misgjerninger. Straffen ble lagt på deg for at vi skulle ha fred. Og ved dine sår, Jesus, har vi fått legedom. Takk at det skjedde der på korset. Vi priser deg for det. Og Herre, takk at du bare møter folk nå. Med smerter, Herre, så går smertene i Jesu Kristi navn. Herre, takk at du berører dem fra topp til tå. Og du helbreder for ulike sykdommer i Jesu navn. Noen som blir helbredet, noen får hjerteflimmer. Halleluja, Jesu Kristi navn, en uregelmessig hjerterytme. Amen. Du blir helbredet nå i kraft av blodet og Golgata kors. En som har ødelagt høyre menisken i kne, i Jesu navn, vær frisk nå. Takk, Herre, for det at Guds kraft bare virker her i forskjellige deler av kroppen. Vi priser deg for din godhet og nåde. Lovet være ditt hellige vidunderlige navn. Takk, Herre, for beinmarkskreft må gå i kraft av blodet og Golgata kors. I Jesu Kristi navn. Vi priser deg for din godhet, din miskunnhet og nåde, Herre. Du kommer med din salvelse og kraft, Herre. Halleluja. Nyrebetennelse må gå i Jesu Kristi navn. Vi priser deg for det. Halleluja. Takk, Herre. For det at også du helbreder for effekten av koronaviruset i Jesu Kristi navn. Herre, for de som ikke har tålt disse sprøytene, far i himmelen, takk at du bare løser og setter fri akkurat nå i Jesu Kristi Nasareens navn. Det er noen som har slitt med nakken her på venstre side, så har du ut i skuldra. Men i Jesu navn så blir du forløst nå. Han forløser deg akkurat i denne stund. I Jesu Kristi Nasareens navn. Amen. Da må du gjerne ringe inn til callsenteret vårt. Også med bønnebegjær og sånne ting. Eller sende SMS. Det er sånn nå at vi har kjørt så intens på nå mange dager, så hele crewet vårt er utslitt, og alle telefonvaktene våre er ikke på jobb, bortsett fra vi har tre telefonvakter nå i kveld. Men vi prøver å fokusere nå på deg. Vi ønsker å fokusere på Norge. Vi ønsker å be for deg som sliter. Halleluja, og så hører du på mitt råd. Jeg gjør som Hanvold sier, da går det bra. Ikke se på TV eller nyhetene. Det holder en gang om dagen å høre på dette djevelskapet og denne krigen. I stedet for be for Ukraina, be også for Russland. For det er mange, vi vet at mange russere også ber nå, og de er ikke motivert for denne krigen. Selv om den ortodokse kirke i Russland støtter Putin og synes det er helt greit med denne krigen. Det forteller bare hva religion står for, kan du si. Men be. Amen. Og så skal vi oppleve seier her. Gud velsigne deg. Da avslutter vi med å tilbe Herren her med lovsang. Vær så god, Ragnhild.
Sagen. Och vi tillber dig, kom Jesus. På grund av Jesu blod har vi nå frimodighet till att gå like in i det allra heligaste steg inför din trone far in i den högsta närhet inför din trone far vi är här för att tillbe dig Jesus tack för Golgata Jesus på grund av Jesu blod Jesu blod, och du tog vår synd och straff.